I Bærum hadde jeg egentlig alt. I Bærum hadde jeg egentlig alt. Jeg hadde fast jobb, bolig, kjæreste, venner, familie. Men jeg ville jo ikke gjøre det samme til jeg ble 60 år. Jeg ville heller studere barnevern. Jeg kjente sånn én person her i Stavanger. Så tok det meg sånn 2 timer. Så hadde jeg fått meg nye venner. Så fant jeg meg en leilighet, fikk nye utfordringer og et studie jeg trives godt med. Og jeg er veldig glad for at jeg flyttet. Jeg har jo alt jeg trenger her i Stavanger. Men ikke si det til... Nei, det klarer jeg ikke.